Martin! Hei, Martin! Oi, hei du! Hei! Hei! Ja, det da nye oppvekstsjefen I Os kommune. Ja! Martin Løve. Det meg, ja. Hei! Det du! Det du, Bjørn Marius? Det meg! Ja, hei! Hei! Jeg tenkte bare skulle... Ja. Presentere deg og vise deg frem, men det kom kanskje litt ubeleilig. Nei, du, det passer egentlig ganske bra det, altså. Det passer fint, jeg bare holdt på å rydde I den papiret her. Så nå trenger jeg, nå jeg klar. Så fint, så fint. Ja. Ja, du kan jo bare si noen ord om deg selv, hvis ja, du vil. Ja, jeg skal si noen ord om meg selv, ja. Ja, ja. Jeg heter Martin, og jeg impulsiv og engasjert. Og spiller fele. Seriøs. Liker å være I farta. Og hjelpsom og travel. Eller snill og grei. Men hvis du vil ha mer, så har du det her. Så bra at jeg skal ha en sånn liste over seg selv. Ja. Suverett. Og finne seg selv. Takk skal du ha, Martin. Og da går det an å lese mer om deg, eller et intervju med deg da. Ja, du, som det kan du gjerne gjøre, ja. Ja. Det går fint, ja. Det hadde vi tenkt å lage. Ja. Så da kan folk bare følge med. Ja, da bare følge med, så kommer det mer. Takk.